Kjære alle sammen, nå er vi på vei inn i den lange påskehelgen. Noen skal jobbe til uken likevel, men de mange har fått muligheten til en lang sammenhengende ferie og fritid. Jeg håper at alle finner noe gøy å gjøre. Det er viktig å si at selv om mange kan reise på fjellet og stå på ski og gjøre den typen ting, så er jo de fleste av oss sånn at vi kommer til å være hjemme, vi kommer til å være i den byen vi bor i, og det er mange gode tilbud å delta på og se. Kanskje er det noen steder du ikke har sett før i din egen by. Kanskje er det områder og aktiviteter som du ikke har gjort siden du var barn, og det kan være gøy å gjøre. Og uansett så håper jeg at du får en hyggelig påske. Jeg håper på fint vær i Bergen. Jeg håper du får fint vær der du skal feire. Og ikke minst at du får senket skuldrene, slappet av, se kanskje en god påskekrim, og gjøre det du har lyst til. Vi trenger alle noen pauser og gjøre nettopp det. God påske!